Ikke gå glipp av Bluey på Disney Junior. Men nå kommer enda et magisk øyeblikk. I dag er Bluey litt lei seg fordi moren hennes måtte reise bort for dagen. Siden hun savner henne så mye, har pappa bestemt seg for å leke med jentene for å muntre dem opp frem til mamma kommer hjem igjen. Greit, unger. Hva skal vi gjøre nå? Ringe mamma og spørre om hun kan komme tilbake. Det gjør vi ikke. Men jeg savner henne. Ja, derfor gjør vi noe helt annet. Vi kan jo leke noe. Ja, vi leker før lederen! Ja! Greit! Jeg er den store, geniale lederen, og dere må følge etter meg. Skjønner dere? Ja, leder! Da går vi mot en lysere fremtid! Følg meg, følg meg, følg etter lederen! Noe, noe, for sammen står vi sterkt! Følg meg, følg meg, følg etter... Nei, men god dag! Ja, hæ? Dere skulle jo følge etter meg! Still dere opp igjen! Henging og slenging, det tolereres ikke! Følg meg, følg meg, følg etter lederen! Jeg tror jeg skal se på følgerne sånn at jeg vet at de faktisk følger meg. Hei! Hæ? Hæ? Hvor er de? De stakk av igjen! Jeg savner mamma. Kanskje den leken ikke var huskete nå? Jeg vet det! Kom hit og vekk med dere! Ja! Ja! Greit, unger. Kom hit. Så, jeg tror at... Hæ? Kom hit! Ok, så det jeg skulle si... Hæ? Jeg sa kom hit! Greit, så det... Hæ? Lek vekk med dere! Ok, vekk med dere! Hei! Hæ? Vekk med dere, sa jeg! Her er vi! Vekk med dere! Savner du fortsatt mamma? Ja, leken får meg bare til å glemme det en liten stund. Kan du si at hun må komme hjem? Ok. Takk, pappa. Det er bare at hun har gledet seg veldig til den babydusjen. Jeg kan ikke skjønne hvorfor. Hvem i all verden har lyst til å se på en ekkel baby som dusjer? Pappa, det er ikke det en babydusj er. Jo, det er det. Mamma og vennene henne ser på en skitten baby som vasker seg veldig nøye. Nei! Det er ikke det en babydusj er. Du trodde ikke det. Gjorde du? Ja, men hva er det da? Det er en feiring for en dame som har en baby i magen sin. Ja. Det visste du. Får man gaver? Ja, men alle er til babyen. Hva slags gave vil en baby ha? Jeg vet ikke. Kanskje smekker og rangler og sånn. Ja, og sparkebukser. Ja, babyer elsker sparkebukser. Er det noen leker på festen? Ja, jeg tror det. Man gjetter vel navnet på babyen og sånn. Ja, og hinderløyper for gravide. Ja, det ser man. Det ringer. Vent, bare legg på. Ja, ok. Hei, hvor skal du? Jeg tror jeg har funnet på en lek. Snøflak, mamma skal dra på babydusjen og... Ok, mamma. Nei, Bingo, du må være lei deg. Ok. Nei, mamma, ikke gå. Nei, Trist. Ikke vær lei deg, vennen min. Ha det, mamma. Jeg ble litt forsinket. Snøflak ville ikke at jeg skulle reise. Hvem begynner babydusjen? Jeg gjetter en gutt. Og enda en sparkebukse. Der. Til slutt koste Bluey seg masse med å leke med faren sin hele dagen. Tiden flyr veldig fort når man har det kjempegøy. Abonner for å finne flere videoer, og følg med på Disney Junior for å se favorittseriene dine.